Kan mennesker med alvorlige psykiske lidelser fungere i vanlig lønnet arbeid? Tradisjonelt sett så har svaret på det spørsmålet vært nei, både i helsevesenet og i NAV. Men studien jeg nå skal presentere, det er en av de største i en lang rekke studier som viser det motsatte. Den tradisjonelle tilnærmingen til å hjelpe folk i jobb har vanligvis fulgt en stegvis sekvensiell tilnærming, hvor man har tatt ett steg etter en annen. Da kan man for eksempel begynne med å fokusere på avrusning og få pasienten rusfri, deretter gå videre til psykologisk behandling, og så begynne med jobbstøtte og etter hvert en tilbakeføring til arbeid. Problemet med en sånn tilnærming er at selv om den høres fornuftig og intuitiv ut, så har den vist seg å fungere ganske dårlig. For det er ikke alltid sånn at det som virker mest fornuftig er det som fungerer best, og det er derfor vi trenger forskning. Og forskning har også ført til utviklingen av en ny måte å tenke på, en ny tilnærming til å hjelpe folk i jobb på. Den er ikke så veldig ny lenger, den kom for noen tiår siden, men likevel så representerer den noe nytt ifra den tradisjonelle tilnærmingen til å gi jobbstøtte. På engelsk kalles den Individual Placement and Support, IPS er forkortelsen, ofte den vi bruker på norsk også, eller individuell jobbstøtte. Og her tenker man i stedet for å tenke stegvis og sekvensielt, så tenker vi mer parallelt og integrert samhandling, hvor faktisk jobb kan bli en del av behandlingen. Og i noen tilfeller er det sånn at jobb kommer før avrusning og før symptomlette, og kan være noe av det som bidrar til nettopp de to målene. En av nøkkelrollene i IPS, det er jobbspesialisten. Og det er også det som skiller det mest fra andre tilnærminger. For jobbspesialisten, det er den personen som gir denne tette individuelle jobbstøtten til pasienten. Og dette er en person som kjenner arbeidsmarkedet godt, bruker mesteparten av tiden ute i lokalsamfunnet, hvor han eller hun møter pasientene der de er ute og etablerer kontakt med arbeidsgivere, og forsøker å selge inn sine pasienter som de har i porteføljen sin. Og i porteføljen sin så skal de maks ha 20 pasienter hver. Og det er for nettopp kunne gi det handlingsrommet til å kunne gi en fleksibel og tett og god oppfølging til den enkelte pasienten. Og det er en ganske stor kontrast til for eksempel NAV-veiledere som kan ha over 100 pasienter i sin portefølje. Jobbspesialisten skal samarbeide tett med psykisk helsepersonell, både i formelle møter, jevnlige møter, men også uformelle, for å få til den tette, gode, integrerte samhandlingen. IPS er det også en sånn null eksklusjonskriterie. Det betyr at uansett hvor mye symptomer eller hvor mange sosiale stressfaktorer og ting som foregår i pasientens liv, så er pasienten, kan pasienten inkluderes og få tilbud om IPS. Det er ikke noen eksklusjonskriterier. Så lenge pasienten ikke har en jobb, men ønsker å komme i jobb, så er de egnet for dette tilbudet og skal i prinsippet kunne inkluderes. Og den tilnærmingen her, IPS, har vært undersøkt vitenskapelig i en rekke internasjonale studier, har vist gjennomgående veldig gode resultater. Men vi kan likevel ikke vite om denne tilnærmingen ville fungere i Norge. Vi har et veldig helt eget velferdssamfunn, et eget system, arbeidsmarkedet er ulikt. Så myndighetene i Norge bestemte for noen år siden for at dette her også måtte undersøkes og testes ut i Norge. Så dette ble gjort i en omfattende utprøvning, hvor vi hadde ansvar for den forskningsmessige evalueringen. Det ble testet ut 6 ulike steder i landet. Vi inkluderte over 400 pasienter, og vi randomiserte de. Det betyr at vi tilfeldig fordelte de til enten IPS eller til vanlig oppfølging hos NAV. Det som var litt spesielt med den vanlige oppfølgingen var at det er det vi kalte for en høykvalitetsversjon av ordinær oppfølging. Og det betyr at de som kom i kontrollgruppa, de fikk en prioritert plass i et tiltak hos NAV som de ellers ville fått, men altså de kom foran i køa. Og det var for å unngå såkalte nocebo-effekter, at de som på en måte kom i feil gruppe, de som ikke trakk det riktige loddet, skulle føle en følelse av skuffelse og få en negativ effekt som følge av det. Det primære utfallsmålet, det vi mest ønsket å undersøke, det var arbeidsdeltakelse. Og i Norge så er vi heldige å ha gode registerdata som gir objektive, gode data på alle deltakere som er inkludert. Og det var det vi ønsket å se. Kommer de i jobb i større grad enn ved hjelp av den tradisjonelle tilnærmingen? Men vi ønsket også å se på helse og livskvalitet. Da har du derfor med spørreskjemadata for å se om deltakelse i IPS påvirker helsa eller livskvaliteten på noen måte. Deltakerne våre var karakterisert ved et ganske høyt symptomtrykk og en rekke sårbarhetsfaktorer. Ganske lik kjønnsfordeling,
relativt lav høyere utdanning. Gjennomsnittsalder var 35 år, så en relativt ung gruppe. Men betydelige symptomer på angst, på depresjon. De har hatt psykiske plager i gjennomsnittlig 11 år. En stor andel, 17% rapporterte les- og skrivevansker. Og 26% rapporterte at de hadde vært innlagt med tvang i psykisk helsevern. Og på tidspunktet hvor de ble inkludert, så var det 19% som hadde symptomer, pågående symptomer på psykose. De hørte stemmer. Så det er, som jeg ser her, en rekke sårbarhetsfaktorer som gir et bilde av en gruppe som strever og som har mye med seg. Men vi inkluderte også et spørsmål hvor vi spurte deltakerne, hvilken effekt tror du jobb vil ha på helsa di, på de psykiske plagene dine? Og der var vi overrasket over å se at en stor majoritet av disse deltakerne, de mente at jobb ville ha en veldig gunstig eller gunstig effekt på plagene sine. Og mistanken min er at klinikerne og oss helsearbeidere kanskje ville ha arrangert dette litt annerledes. Men pasientene selv, de hadde en stor tro på at jobb ville være bra for dem. Og vi fant også positive resultater. Vi fant at de som fikk IPS, de kom i større grad i jobb enn de som fikk vanlig oppfølging hos NAV. 37% var i et registrert arbeidsforhold etter 18 måneder i IPS-gruppa, mens i kontrollgruppa så var det 27% som var i jobb. Og dette er en statistisk sikker og solid forskjell som gjorde at vi da konkluderte med at IPS også ser ut til å fungere godt for de med alvorlige psykiske lidelser i Norge. Og så lurte vi på hvordan ser det ut på helse. Internasjonale studier har ikke vist noen særlige effekter på helse. Det er ikke sånn at IPS nødvendigvis fører til at man får mindre symptomer eller bedre helse, men de har heller ikke inkludert de målene som vi inkluderte. Og vi så faktisk noen effekter på helse. Vi så at de som var i IPS-gruppa, de hadde noe mindre depressive symptomer ved 12 måneder. De hadde også en høyere helserelatert livskvalitet. Og husk her at behandlingen, den er like begge grupper. Begge grupper fikk akkurat samme type behandling i psykisk helsevern. Forskjellen her, det var om de fikk IPS, eller om de fikk jobbstøtte etter den tradisjonelle modellen som NAV vanligvis jobber med denne gruppen av pasienter. Like fullt så fikk vi effekter på helse, og også på livskvalitet, hvor vi så at de som hadde fått IPS rapporterte en betydelig høyere livskvalitet etter 12 måneder sammenlignet med kontrollgruppa. Relativt nylig så gjennomførte vi en langtidsoppfølging, og dette er jo det fine med å ha registerdata som vi har her i Norge, som gjør at vi kan følge pasienter opp over lang tid uten å belaste pasientene. Vi har nå data etter på totalt 3,5 år, og den røde streken på grafen her markerer starten på studien, hvor det ser at ingen er i jobb. Så ser det den stipla linja, som er kontrollgruppa, hvor noen kommer i jobb, men den øverste linja, som er de som fikk IPS, der ser dere at en betydelig høyere andel kommer i jobb, og de blir i jobb. X-aksen under her, det er antall måneder etter inklusjon. Og da ser også at det er en antydning til at effekten øker over tid, som er veldig uvanlig, men også svært lovende med tanke på holdbarheten og varigheten av disse effektene, som ser ut til å vedvare. De som får jobb gjennom IPS, de blir i jobb. Og så lurte vi på, hvem har det beste effekt? For det er som dere ser, det er ikke alle som har effekt, det er ikke alle som kommer i jobb, og da er det viktig å vite hvem er det som har best effekt, hvor skal vi prioritere midler hvis vi har begrensede midler. Og det som var særlig oppmuntrende, synes vi, var at vi så en særlig sterk effekt blant de unge mellom 18 og 30 år, blant de med alvorlige psykiske lidelser, sammenlignet med de med mer moderate psykiske lidelser, og de med lavest utdanning, de som hadde typisk droppet ut fra videregående og gått rett videre i NAV-systemet, de hadde faktisk best nytte av IPS. Og det er jo nettopp denne gruppa vi er særlig bekymret for med tanke på den økningen vi har sett i ung uføre. De som går ut i en uføretrygd før de fyller 30 år. Det var de som hadde størst effekt av IPS. Så de med svakest tilknytning til arbeidslivet, det var de som hadde sterkest effekt av IPS. Vi fant ingen effekter på bruk av helsetjenester, så de som hadde fått IPS, de brukte hverken mer eller mindre helsetjenester i spesialisthelsetjenesten. Derimot så fant vi at dette var samfunnsøkonomisk lønnsomt. Vi fant en betydelig gevinst, og her har vi brukt en konservativ måte å gjøre disse utregningene på, disse kost-nytte-analysene, hvor vi kun har basert oss på det tidsvinduet hvor vi har observerbare data. Men på tross av det så fant vi altså at dette regnestykket går i pluss. Og det skyldes to ting. Det skyldes både det at IPS faktisk
koster mindre enn de alternativene som NAV vanligvis tilbyr til denne gruppa. Og det skyldes nummer to at de som kommer i jobb, det gir selvfølgelig en gevinst i form av reduserte trygdeytelser og økt skatteinntekter. Og så vil vi også forvente at vi vil kunne se effekter utover det tidsvinduet vi har observerbare data på. Så de som har kommet i jobb og blitt i jobb såpass lenge som 3,5 år, det grunn til å tro at de også vil fortsette i jobb utover disse årene. Og da kan man bare tenke at man plusser på dette regnestykket, at det fortsetter å gå progressivt i pluss. Vi gjorde også en prosessevaluering hvor vi gikk litt mer i dybden og intervjuet deltakerne for å høre litt mer hvordan de opplevde dette tiltaket og hva som var nyttig og mindre nyttig. Og der fikk vi i stor grad bekreftet den positive effekten, hvor deltakerne også opplevde dette tiltaket som veldig nyttig og særlig trakk fram relasjonen til jobbspesialisten som viktig og betydningsfullt. Vi har publisert flere artikler som dere kan gå lese mer om hvis dere er interessert i å lese mer om funnene fra denne studien. Og til slutt så vil jeg bare kreditere alle de som har vært med og bidratt til denne studien. Vi er en stor forskningsgruppe, og byråkrater og klinikere som alle har bidratt til denne viktige studien. Tusen takk for meg.